alle sammen. Velkommen til denne vloggen. I dag er det fredag, og det er reisedag. Driver og pakker nå. Men det er et problem. Så den her får jeg ha med meg, den her får jeg ha med meg, og den her får jeg ha med meg. Mens her, som mesteparten av klærne mine ligger, den blir med på å ta på, når jeg drar på sammen. Fordi at det her er håndbagasjen, alt det her er håndbagasje. Og så er bowlingbagene, det er liksom kufferten da, for oss. Så sånn er det, så da blir det litt lite klær, men det ordner seg. Vi klarer oss nå snart for uoffisiell trening, så det blir gøy.
spille offisiell flagg, yes! Og sånn, og skal vi ut, spise, slappe av, så spise i kveld, og så planlegge for offisiell trening i morgen. Så vi er godt i gang.